Velkommen til denne videosnuten som er en veiviser for å finne veien til Skandinaviska turistkirkan som ligger i det store shoppingsenteret nord for parken i Puerto Rico. Når vi kjører bil så kommer du inn til rundkjøringen her ved McDonald's og da ser du det store shoppingsenteret. McDonald's ligger på hjørnet her, så går du da ned gata, eller kjører ned gata ved McDonald's og da kan du også komme med buss og gå gjennom parken, og da kommer du rett opp mot det store shoppingsenteret med inngangen, de trappene du ser her. Du skal ikke gå opp trappene, men gå rundt ned til venstre, som vi ser filmen går nå, ned til venstre, rundt hjørnet der nede på venstre side. Der nede er også en kanal og en parkeringsgate hvor det står fullt opp av biler. Det er egentlig en blindvei, så du kommer ikke lenger enn å få parkert da, hvis det er plass. Det går rundt hjørnet her som vi ser, og på fortauet da, oppover her i skyggesiden akkurat i dag, og så går vi forbi litt forskjellige forretninger underveis, altså som sagt en 75 meter, og forbi en innkjøring til en parkeringsplass inne i shoppingsenteret. Der oppe så ser du Skandinaviske turistkirkens lokaler, som er 550 kvadratmeter. Her ser du Skandinaviske turistkirken på enden av Balakin, og nå er vi utenfor kaféen, og vi ser det store skiltet over der, som det står Skandinaviske turistkirken på. Velkommen skal du være!